Bedrifter i Innlandet presenteres av den tekniske entreprenøren Caverion, totalleverandøren av profileringsartikler i The House of Brands, GK i Hedmark og Oppland, og Elproffen Østby og Sletmoen i Lillehammer. Den norske adventkirke opprettet i 1946 Skoglig helse- og rehabiliteringssenter på Lillehammer. Det er en stor arbeidsplass med 77 årsverk og i alt 108 ansatte. De siste to årene har Skoglig brukt 25 millioner kroner på rehabilitering, og alle rom har nå dusj og toalett. Selv er direktøren adventist, og betyr det noe for stedet? Om det betyr noe for stedet, jeg er litt usikker på. Altså for Adventistkirken så er det viktig å vise på en måte sånne, kaller gjerne barmhjertighetshandlinger da. Altså det å ønske å hjelpe folk til bedre helse, det er en av faktorene til å hjelpe mennesker. Det er viktig for eierne. For stedet her så tror jeg kanskje det er mer viktig i betydning av at vi som jobber her ønsker å være noe for andre. Og ønsker å bidra og hjelpe andre det vi kan hjelpe. Det er litt et ansvar. Tja, jeg føler meg litt som en sånn askelad med de gode hjelperne. Så det er slik noe mye gode folk rundt det, så deles ansvaret ut. Men både ja og nei. Det, jo, men gode hjelpere. Hvis ordet er slagpasient, hva sier du da? Hva sier jeg da? Da sier jeg... Det første jeg tenker på er jo problemet med gangfunksjon og håndfunksjon. Og utfordringer i daglige aktiviteter. Du tar deg slagpasienten her på Skoglig? Ja, blant annet meg. Jeg er jo ergoterapeut, så jeg er en av de som jobber tett med slagpasientene. Sammen med fysioterapeut, logoped, lege, sykepleier, noen ganger synspedagog, ortopediingeniør. Er det en vanskelig jobb? Ofte så kan det være vanskelig, men det er også veldig artig og... Ja, man møter på utfordringer, men det er sånn at du klarer å mestre det som regel. Er det mye glede også? Ja, det er det. Det er når du ser pasienter som når mål, så kjenner du på en sånn glede, for da føler man at man har gjort noe riktig. Hva er det beste ved jobben din, Caroline? Det beste ved jobben min, det er å se når pasienter når mål. Det å snakke med mennesker, møte nye mennesker. Møte på utfordringer er også veldig spennende. Og det at du jobber i et tverrfaglig team er også noe av det jeg synes er veldig bra ved den jobben her. Maria Sleira, er det bra å være på kokkekurs? Ja, det er det virkelig. Da kan jeg lære såpass mye at jeg kan dele noe godt med de andre når jeg kommer hjem. Hvorfor er du på Skoglig? Jeg er på Skoglig for å så kunne få ut en del vondt som jeg har i forskjellige ledd og muskler. Du er ledningspasient? Ja. Er det greit å drive på kjøkken der med de hendene dine? Jeg har jo ikke noen andre, men det er jo forskjellige måter å bruke hendene på. Og det som da en får hjelp med, det er også å bruke dem på riktig måte. Og nå baker du kake i dag? Ja, det er det nå. Nøttegodt heter det. Blir du bedre av å være på kjøkkenet? Ja, det har noe med fingerferdighet å gjøre dette her også. Og det som nok gjør det største utslag er nok ikke kjøkkengodteriet som vi holder på med, men de fysiske bevegelser som vi får ta ut på forskjellige treningsrom. Lykke til med nøttekaka da! Tusen takk. Den skal smake godt. Hvor mange lager du mat i hver dag? Vi laver mat til ca. 100 personer hver dag. Er det vanskelig å finne på noe med vegetarkost hver dag? Nei, det er det egentlig ikke. Da jeg startet på Skoglig, da visste jeg ikke så mye om vegetarmat, men jeg har lært mye av de folk som jobber her. Så det er ikke noe vanskelig. Der er veldig mange muligheter. Det er det. Hva liker du best da? Hva jeg liker best? Det spør du vanskelig.
Jeg liker best den vegetariske chili sin carne. Blir den friskere av å være vegetarianer, tror du? Vi på Skokle har jo den filosofi at matten er en del av behandlingen. Så vi har den, de erfaringer at folk, de, efter de har vært her på uker, så føler de seg friskere, og de bruker mindre medisin enn de gjorde da de kom. Så det er, vi ser det som en del av behandlingen. Jannicke Brekke, hvordan er det å være på Skogli? Det er helt topp. Jeg synes jeg kunne ikke tenke å være på noen annen sted i Skogli, men jeg har ikke vært på en annen sted heller. Matten, det vegetarisk, men det er helt topp. Har ikke hatt sammen middag de tre uker jeg har vært her nå. Så bra da. Ja. Du, får du bra behandling? Jeg har det, ja. Jeg har en fysioterapeut. Jeg får lymfodembehandling, og jeg får massage, og jeg får alle slags behandling jeg spør om. Så de tar veldig godt vare på meg. Og så trener du selv også i basseng? Ja, jeg trener i basseng. Ja. Basseng er offer meg. Oh. Det er fordi jeg er avhengig av min rullator om dagen, og så kan jeg gå i den basseng uten rullator. Så bra. Og trene opp muskelen som jeg ellers kunne ikke trene. Men du er jo ikke norsk. Jeg er ikke norsk, nei, men jeg har bodd her i mange år. Så jeg føler meg norsk. Du gjør det? Ja. Var det kjærligheten som brakte deg hit? Ja, det var kjærligheten. Sånn er liv, ja. Hvordan ser du på fremtiden for en sånn plass som Skogli? Nei, det er klart vi lever litt sånn utsatt, dels privat kontra offentlig. Det er alltid en utfordring. Det andre er at vi har dette med samhandlingsreformen som kom inn i bildet, kommunesammenslåing, hvor mye av dette påvirker oss. Vi driver ikke akuttmedisin. Vi kan godt hende vi blir prioritert litt lenger ned på lista i forhold til hvis det må begynne å spares inn, ikke sant? På hvilken nivå legges det da? Da er det kanskje ting som kommer før oss i køen. Og det er en del av det som er viktig for oss å få signalisert, at det vi driver er samfunnsnyttig og individuelt nyttig for folk. Hvor viktig er det for Lillehammer? Det er klart, det er stor arbeidsplass sånn sett. At vi skal bli kjent for Skogli, tror vi er kjent for Skogli. Alle kjenner til oss her på Lillehammer. Det er 108 mennesker som jobber her. Det er en viktig bedrift for samfunnet. Men igjen, like mye viktig at vi blir kjent for at vi gjør noe godt her på Lillehammer i forhold til helse. Hvor mange områder sogner til Skogli? Vi leverer i utgangspunktet til Helse Sør-Øst. Vi kan også levere til andre regioner, men ca. 95-96% er Helse Sør-Øst. Det er et stort område, det er den største regionen, så det er både mange innbyggere i regionen, og geografisk er det jo fra nord her i Gudbrandsdalen til langt ned forbi Oslo. Hvordan ønsker direktøren at fremtiden skal bli for Skogli? Nei, altså vi har jo fått en ny avtale med Helse Sør-Øst fra 2015, såkalt løpende avtale. Og det er jo på en måte en god ting, i stedet for å ha et anbud som går ut hver fjerde år. Den løpende avtalen, den går til nesten blir sagt opp av partene, en av partene i løpet av to års oppsigelsetid. Så sånn sett er det litt mer stabilt da, men likevel så er det to år da. Bedrifter i Innlandet presenteres av den tekniske entreprenøren Caverion, totalleverandøren av profileringsartikler i The House of Brands, GK i Hedmark og Oppland, og Elproffen Østby og Sletmoen i Lillehammer.